det utviklet seg jo videre. I 2011 så var det to professorer på Stanford University som var litt lei av måten de organiserte opplæringen sin på. Så de tenkte det at de hadde et kurs i kunstig intelligens på Stanford University med rundt 200 studenter. Og så tenkte de det at nå legger vi dette her ut på nett, hele studiet vårt. Fremtidens utdanning kommer nok til å være livslang læring, og at man er, ingen kan alt, men alle kan også, at det er mer dette her med eksperter i team, og at man fungerer i et læringsfellesskap. Så fremtidens utdanning er vel at man er i utdanning hele tiden, ikke bare sånn at du tar det på ett tidspunkt, og så lever du liksom på det resten av yrkeskarrieren. Her er noe som heter Person to Person University. Learn anything with your peers. It's online and totally free. Dette her er ett tilbud. Okay. Vet du hva, det er en sånn flott skole, og det er så flott elever, og det er så kjekt å være her, og det er så gøy med alt dere finner på, alt dere gjør, og jeg synes dere har en kjempefin oppfølging av denne konferansen. Så jeg har spilt nettsiden med dere, så litt sånn på sosiale medier, og dere, det er veldig gøy.